velkommen til Studio Direkte her fra Forum i Bergen. I kveld så kan du glede deg til mange spennende gjester. De første som kommer hit, de kommer fra Dream Center Bergen. Ganske nystartet, i hvert fall med det navnet. De tar seg av de utslåtte og gir dem et nytt håp med Jesus. Så får vi besøk av Alisa Jane Hauge. Hun skal dele vitnesbyrdet sitt. Hun var ateist. Helt til hun fikk et møte med den levende Gud og fikk se at han gjør under og tegn også i dag. Og sist, men ikke minst, så skal vi snakke litt om endetid. Mange ser rundt seg i dag, de ser på katastrofer, de ser det masse som skjer, og en del av det, vet vi, er forutsagt i Bibelen. Så det er litt ulike oppfatninger om rekkefølgen, og vi vet at vi ser stykkevis og delt, og sånn må det være. Men vi får besøk av Rolf Hattetvedt og Robert Adams, som har satt seg grundig inn i dette og kommet til litt ulike konklusjoner. Så jeg tror at dette skal bli lærerikt for oss alle. Da har vi fått fint besøk her i studio fra Dream Center Bergen. Da er Trond Taule og Remi Håverstun. Hjertelig velkommen til dere. Takk. Tusen takk. Og så må jeg bare si at du som sitter hjemme, hvis du ønsker å ringe inn til Visjon Norge, så er callsenteret åpent. Og vi får bønns time med Svein Lindseth etter klokka 10, fra 10 til 11, når vi er ferdig med livesendingen her fra Bergen. Sånn at du må bare ringe inn, og telefonlinjene er åpne, om du har lyst til å støtte Visjon Norge, eller du har lyst til at de skal være med deg og be, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen til det. Og vi tror på en levende Gud som svarer bønn. Så hvis du har et problem, hvis du er syk, eller hvis det er andre ting, så skal du være frimodig og legge deg fram for Gud. Og Visjon Norge, de som sitter på callsenteret, er med deg og står med deg i bønn. Og dere har også fått erfare at Gud er en levende Gud som griper inn, ikke sant? Det har vi erfart mange ganger. Og det er på en måte essensen i det som dere driver med. Altså, Dream Center Bergen, fortell hva det er for noe. Dream Center Bergen, det er et arbeid som, blant rusmisbrukere, folk som har problemer og oppsøkende rehabilitering og så videre. Da. Tidligere het vi Bergen Kontaktsenter, men i år så har vi da skiftet navn til Dream Center Bergen. Ja, for Bergen Kontaktsenter, det er jo der kanskje folk flest kjenner deg fra tidligere. Du har jo vært intervjuet også før på Visjon Norge. Så det er jo et arbeid som har pågått over lang tid. Ja da, vi startet i 1986. Så vi holdt på i en del år. Men det som gjorde at vi forandret navn til Dream Center Bergen, er fordi at vi var 8-10 stykker som reiste til Los Angeles for 2,5 år siden, cirka. Ja. Og var der en uke og var med på masse forskjellig der borte. Og det som jeg kjente personlig, det var jo det at jeg fikk jo se et enormt arbeid. Et helt kvartal som de hadde der borte og jobbe utifra. Og ut i Los Angeles, som er en ganske stor by, kan man si, og litt større enn hele Norge, også 17 millioner mennesker i stor Los Angeles da. Så det er et veldig stort sted, og fikk se også et veldig stort arbeid. Ja, fordi at nå snakker du om det arbeidet som blir ledet nå av Matthew Burnett i Los Angeles. Ja. Han har jo startet et fantastisk arbeid for de utslåtte. Dro dit for å starte menighet, men endte opp med å rekke ut en hånd til de hjemløse og de som ikke hadde noen ting, og de prostituerte og de narkomane. Ja. Kanskje du forteller litt hva dere fikk se når dere var i LA? Jo, altså vi så jo selvfølgelig alle bygninger og var med på omvisning og sånn, men det som var mest spennende, det var jo å være med ut da. Så vi var jo ut både med å dele ut mat til de fattige, og det var det veldig mange ut av. Vi var ute på husbesøk og banket på i et sted som heter Long Beach da. Det er området nord i Los Angeles. Og det var også veldig spennende og uvant å gå på husbesøk i Los Angeles da, men veldig kjekt og lærerikt. Vi var med også ute og i oppsøkende arbeid blant folk som var veldig langt ute på kjøret, som vi sier her i Norge. 10.000 hjemløse, sa de var i det distriktet. Og da, når vi gikk inn der, så var det ikke med noe verdi, var med oss absolutt ingenting. Ikke kamera, det var forbudt
og så videre, så gikk vi inn og pratet med folk inne i det strøket. Det var også veldig, veldig inspirerende å se det, og vi var veldig godt mottatt. Du sier inspirerende, men mange vil jo tenke veldig skremmende å gå inn i slike miljøer i en av de kanskje mest berykta byene i USA. Ja da, og det, altså jeg tror på Guds beskyttelse. Jeg var ikke redd, men kjente en spenning. Det er helt klart da. Mm. Og vi så jo litt av hvert der inne. Men det var utrolig inspirerende, fordi at vi tror på Gud, vi tror på mirakler, vi tror på Jesus Kristus som gjør under hver eneste dag. Gud, vet du, typisk Gud å sende folk inn i sånne miljøer og strøk som det der. Og han beskytter. Så det at, sånn sett er ikke det noe å være redd for. Men det var en fantastisk opplevelse, og det ga en utrolig inspirasjon også når vi kom tilbake igjen. Og det endte jo med det at vi omgjorde da senteret, ikke startet et senter til som vi snakket om, men omgjorde da det senteret vi hadde til Dream Center Bergen. Og ikke bare er det startet Dream Center Bergen, men det er også startet med en menighet, og det er startet en bruktbutikk, og det er mange ting som på en måte blomstrer i dette med det samme navnet. Ja da, det er det, og vi har enda flere planer også. Ja. Så vi ønsker å starte også et avrusning og motivasjonssted. Fordi at det er utrolig mange mennesker som trenger hjelp, og det er vanskelig å få avrust folk, og det er også sånn at det er veldig bra å få folk inn på, så de kan motiveres en tid før de kommer på et rehabiliteringssenter. Sånn at du kan få luke ut de som ikke er motivert og ødelegger for de andre. En tidligere kamerat av meg som, egentlig var vi litt uvenner om, men det er nå en historie for seg selv. Og de var oppe i Nygårdsparken der da. Og det som skjedde var at jeg spurte om de kunne be for meg, for det var så klar for en forandring i livet. Så de var i Nygårdsparken der, så folk alltid går en stor, i hvert fall før, så gikk vi alltid en stor ring rundt Nygårdsparken. Det var ingen som gikk igjennom der. Nei. Men der var de altså? Ja, der var de. Og da spurte jeg, kan dere be for meg? Og jeg gikk ned på knærene og de ba for meg. Og jeg husker ikke hvor lang tid det tok før jeg kom ut på senteret. Men det tok gjerne kanskje en liten måned, 14 dager, jeg husker ikke. Og da kom jeg ut på senteret til Trond og fikk oppleve Gud. Og fikk oppleve Guds kjærlighet og Guds kraft, at Gud virkelig var en levende Gud. Og det var jo det jeg hadde lengtet etter. Fordi jeg har søkt inn i mange forskjellige åndelige ting, og både spiritisme, og så jeg visste jo at det fantes en åndelig verden. Og når folk traff noe på gaten, så tenkte jeg, kristendom, hva er det for noe da? Liksom, det må være noe skikkelig spennende. Sånn at jeg så jo ikke den biten der. Det står jo at denne verdens Gud er forblindet i vantroet sin. Så jeg hadde ikke åpenbaring av at det var et rike som virkelig var sånn som det var da. Men hvordan ble du overrasket over det som fantes med Gud? Hadde du trodd at det var på en måte litt kjedelig, litt religiøst? Ja, altså det var jo det som jeg hadde i utgangspunktet, altså i min oppfatning av kristendommen. Men selvfølgelig når Gud begynte å, kjenne Guds nerver, Guds kraft, og begynte å tale til meg og kjente livet i min ånd, så var jo dette her egentlig jeg hadde lengtet etter, i mange år, uten at jeg visste det var egentlig det jeg lengtet etter. Så det er jo det mest fantastiske, spennende livet som noen mennesker kan leve. Det er jo det å bli frelst og født på ny og følge vår Herre. Så Trond, dette her var rett og slett oppsøkende virksomhet. Så dere var egentlig ute og redde folk midt i mørket. Ja da, det har vi gjort i alle de årene vi har drevet med senter. Og jeg har gjort det helt siden jeg ble frelst selv i 1980. Og det gjør jo Remi også nå, han er jevnlig ute, og det er jo en viktig del av det vi holder på med. Og vi ser jo også at Gud gjør jo mirakler. Og det er massevis av folk som opplever Jesus konkret i rusmiljøet, også ute, at Gud kaller på dem på spesielle måter. Men det vi ser når de kommer inn på senteret, kommer inn i en atmosfære, Der Guds ånd er, og der vi har samlinger, og vi synger, og vi tilber Gud, og så videre, da kommer Guds nærvær på en veldig sterk måte. Og veldig ofte, vi er ikke på dem for at de skal ta imot Jesus med en gang, men for vi vet det at hvis de bare er der en stund og er ærlige og sånn som dette her, så åpner de seg for Jesus, og Gud bare gjør mirakler i dem. Og det er fantastisk, og det skjer igjen, og igjen, og igjen, og igjen. Halleluja. Yes. Amen.
Men hva tenker du om menigheter som ikke driver oppsøkende virksomhet? Hva tenker du? Det, altså, man har jo inntrykk av at veldig ofte så må de som ikke er kristne, de må komme inn i bedehuset eller møtelokalet eller i kirka. Hvordan tenker du om den måten? Jeg tror vel egentlig det at altså det er jo klart det er bra når folk kommer inn, men det skjer alt for sjelden. Vi trenger å gå ut og hente folk, men ikke bare det. Jeg tror det at det må skje en forandring i Guds forsamling. Sånn at Guds nærvær, og ikke bare Guds nærvær, vi tenker under mirakler og så videre, og det er bra, og det gjør Gud, men det er bare det at hvis vi skal vinne mange mennesker, så trenger de kristne å bli forvandlet fra innsiden, i måten å være på i det daglige livet. For det er det som er med, og så skaper en Guds nærvær, en kontinuerlig Guds nærvær. Og utifra det, når det da skjer under, fordi at folk lever i Guds nærvær, og utifra åndens frukter i sine liv, så blir det bevarende frukt, og det blir gjennombrudd som du ikke kan drømme om ellers. Så det er at det trengs en forvandling i Guds menighet i Norge, og det holder på å skje. Og jeg tror det er at mektige ting er på gang i landet vårt. Halleluja. Ja, du sier det holder på å skje. Det er veldig godt nytt. Fordi at jeg hører ofte at folk er litt negative i dette landet vårt. Altså man tenker lett sånn her, det er avkristning, og alt går nedover, og alt blir mørkere. Hva sier du til de som tenker på den måten? Det sier det, det er at det er ingen tvil om at det er avkristning og alt sånt som det er der, men... Men jeg fikk et budskap faktisk mens jeg prekte her for 2-3 år siden, og det er at enda en gang skal Gud ryste. Han skal ryste, altså Norge. Og hvordan ryster Gud Norge? Jo, ved Guds ord. Så det er at Guds ord, det skal bygge opp Guds menighet, og det kommer til å ryste i verden, for alt det som ikke er av Gud vil falle. Så det er også en profetisk i denne tid, at det vil bli problemer. Og det kommer en tid da det som du sår, som han var inne på, du høster det, og også når det gjelder et land. Mm. Og derfor er det viktig at Guds menighet reiser seg i Guds kraft og Guds herlighet, sånn at vi kan være med og snu den trenden. Og til de kristne så vil jeg si det at vi trenger ikke se på det negative. Vi ser det skjer, vi liker det ikke. Sant? Men vi trenger å leve med Herren, våre øyne retter på han, sånn at vi kan være med og snu og disse tingene og redde flest mulig. Amen. Yes. Men Remi, hva gjorde det med deg når du fikk oppleve Gud selv? Altså at han forvandlet livet ditt så til de grader. Fikk du en nød for andre som var i den situasjonen som du tidligere var i? Mm. Det gjorde jeg, og det vokste du inn på innsiden. Så først fikk jeg oppleve det å bli en ny skapning, sant? Og bli kjent med Jesus Kristus og Guds kjærlighet. Og hadde mange sterke opplevelser med Gud, og det har jeg enda. Og jeg husker jeg kan fortelle først en spesiell opplevelse jeg hadde. Jeg husker jeg leste en bok fra Benny Hinn, og God morgen, Helligånd. Når jeg satt meg ned der, da bodde jeg på gården. Hele rommet det lyste opp. Jeg satt i en herlighet. Så det var så Gud selv kom inn i rommet, uten at det var noe personifisert Jesus Kristus, men hele rommet lyste opp. Og det er jo det nærværet og det livet som driver en, sant, til å elske andre mennesker. Og det er jo kallet også som, og på å si, Gud har født ned i kallet meg. Så før jeg begynte på senter, så visste jeg det at jeg skulle jobbe der. Sant? Det var jo noe som kom fra innenfra, så jeg kjente at Gud kalte meg inn i. Og nøden, det er jo den nøden vi kjenner på, det er jo Jesu nød til menneskene. Vi er jo Guds legeme her på jorden. Og det er jo Jesus Kristus som elsker de menneskene som vi kommer i kontakt med. Det er jo derfor vi elsker de som er rundt oss, for Jesus Kristus elsker de. Og han bruker sitt legeme i denne tiden her, og han ønsker å gjøre det enda mer i en større grad enn vi noen gang har sett, som Trond var inne på. At jeg tror det kommer til å være en mektig innhøstning i Norges land, som vi aldri noen gang har sett maken til. Den siste tids innhøstning, den tror jeg vi står for døren. Så. Hva gjør det med deg når du ser folk som kommer inn, utslåtte, og du ser at Gud reiser dem opp? Det er jo veldig motiverende. Jeg husker at Gud talte til meg en gang og sa dette. Det finnes ingen plass et menneske kan befinne seg, eller være en tilstand den kan befinne seg i, uten at ikke jeg kan hjelpe han ut av den. Så er Gud ikke avhengig av historie, hvem du er. Gud er avhengig av at den ånd som tar bolig, at vi lever ut det livet
som har tatt bolig i oss, og vi følger hans ord. Gud er avhengig av, vi er lydige i hans ord. Så lenge vi er lydige i hans ord og følger han, så kan Gud gjøre under, uansett hvor du befinner deg i verden, uansett hva mennesker har gjort, eller hva du har borti, eller uansett hvor du befinner deg i livet, så har Gud en vei ut uansett. Hva vil du si hvis det er noen som sitter og ser på noe som ikke kjenner Jesus? Hva vil du si til dem? Kan du anbefale dette livet til andre? Jeg vil si det at jeg selv så var en person som likte fart og spenning. Og det var det som drev meg ut i det kriminelle miljøet. Og jeg trodde at kristendom det var et kjedelig liv. Men jeg kan si det at det, å bli en kristen og bli frelst og født på ny, det er det mest spennende livet du kan noensinne forestille deg. Jesus Kristus, han elsker deg, han ønsker å ha et fellesskap med deg. Det er mer enn bare ord, det er et fellesskap med den levende Gud. Og bare tenk den tanken der, at tenk på han som satt stjerne på himmel, han som får jorden til å rotere, han som har skapt sol, han kan du ha fellesskap med. Det er store ting. Yes. Amen, så bra. Da må dere ha tusen hjertelig takk for at dere tok dere tid til å komme her og fortelle om arbeidet deres. Det er fantastisk oppmuntrende å høre på. Nå har vi fått en gjest som du snart skal få møte. Men først så har jeg lyst til å bare anbefale deg å abonnere på Norge i dag. Hvis ikke du har den avisen som taler der andre tider, så synes jeg du skal benytte anledningen til å bli abonnent. Norge i dag er den eneste avisen som ikke får pressestøtte. Og derfor så er det viktig at Guds folk er med og støtter opp under et arbeid som blir boikottet av myndighetene. Der får du vite glade historier fra Israel. Og vi får høre om folk som blir helbredet. Ansiktssmertene forsvant det i denne ukens utgave. Og Gud er mektig, og dette skriver Norge i dag om. Du kan ringe på 55 92 29 00 og bli abonnent i dag. Og det er faktisk også en veldig, veldig rimelig avis. Du kan få den for 99 måneder nå, faktisk. Og så har vi fått besøk her av Alisa Jane Hauge. Hjertelig velkommen til deg. Tusen takk. Nå så vi nettopp i avisen at det var noen som ble helbredet, faktisk av Sønn Magne Pedersen. Sønn Magne Pedersen har betydd masse i ditt liv også. Du kom fra en bakgrunn. Du var ikke kristen og hadde ikke noe spesielt kristen oppdragelse. Du forteller litt om det. Stemmer det. Jeg var vokst opp i en familie som der mine nærmeste ikke trodde på Jesus. Da. Men jeg var så heldig at vi hadde kristendom på barneskolen, og så jeg fikk litt grann innføring i kristendom gjennom barne- og ungdomsskolen. Og i fjerde klassen så fikk vi et sånt nye testament, og det la seg hele. Men det som var at jeg forstod ikke det at Gud var virkelig når jeg las da jeg var liten. Da. Så. Men så gikk tida, og så fikk du en venninne, og hun var kristen? Ja, når jeg gikk på videregående skolen, da fikk jeg en veldig god venninne, og hun trodde på Jesus. Og vi hadde litt kontakt og gikk litt ture sammen. Og ja, det var en god opplevelse for meg. Da. Og så gikk det ganske mange år da. Før det skjedde noe mer da, i forhold til Jesus. Ja, for hun var kristen, og du var ikke, og du respekterte henne. Men du hadde ikke den samme trua som hun hadde? Nei, jeg hadde ikke det. Nei. Hvordan tenkte du om Gud i den tiden der? Klarer du å huske det nå egentlig? Jeg tror jeg hadde tenkt det sånn som så dessverre egentlig veldig mange i Norge tenker. Altså, en er vant til å kanskje gå i kirke på julaften, en er gjerne vant til å gå i kirke i forbindelse med bryllup og konfirmasjoner og begravelser. Men så er det veldig mange som ikke har fått oppleve at en kan ha et personlig forhold til Gud. Og der var jeg da. Ja, men hun venninna di, hun hadde et personlig forhold til Gud. Ja, hun var virkelig, hun trodde på Jesus. Og så ble hun syk, og så tenkte hun at hun måtte oppsøke Sønn Magne Pedersen. Stemmer da. Når vi var rundt en 30 år gamle, da, så mistet hun 70% av synet sitt på høyre øye. Og ble stående i en vanskelig situasjon på grunn av det. Da. Det er jo veldig dramatisk, 70% av synet. Da,
då är du nästan blind då på ena ja, öga. Stämmer det? Var det utsikter till att du skulle bli värre och eller? De visste väl inte helt och det som var tungt för det var att du fick alltså läkarna kunde inte göra någonting för att hjälpa dig. Ja. Och vad gjorde du då eller vad gjorde hon då i den situationen? Jo, då valde hon att söka Gud för hjälp. Och hon läste i Bibeln och hade läst ett bibelvers som står i andra Mosebok 15:26 där det står jag är Herren din läge. Ja. Och hon tog Gud på ordet och så bestämde hon sig för att uppsöka ett kristent möte. Och så ringde hon mig en dag och så säger hon jag har lust att resa på ett kristent möte där de ber för sjuka. Vad tänkte du då när hon föreslog det? Jo, då tänkte jag lite sån och hjälp mig. Men så var jag väldigt glad i väninnan mig så jag så spontant jag blev med. Ja. Så, ja. Så då blev du med på kristenmöte. Var det första gången du var på något sånt? Det var första gången jag var på ett möte där jag såg förbön för sjuka. Ja. Så det var en fantastisk upplevelse alltså. Ja, du måste fortælla vad skedde vart du helbredet? Jo, vi reste upp detta möte var på söndagen. Vi körde nu upp i bil och så efter talen då så spurte han Sven Magnan spurte är det någon sjuke som önskar förbön? Och då sprang ju nästan alla så satt i salen i sprang nästan ja, fram och jag satt gärna och såg med lite sån stora ögon. Ja, det är väl ofta sån med Sven Magne Pedersen, han måste gärna be i timesvis för att bli färdig med. Ja, han har en enorm uthållighet och en enorm kärlek för folk. Så vad skedde när hon då? Ja, det så skedde var att uppsåg faktiskt att det var folk som blev helbredade. Det var bland annat en man som fick hörseln tillbaka. Det var en dam som hade en hand så hon hade varit i en olycka och det var ett brudd som var grodd skevt. Och detta här hon kunde inte hålla ett vannglas en gång, men efter förbön så kunde hon skruva upp korken på en sån olden flaska där som stod på talarstolen. Så hon blev helbredad. Vad tänkte du då när du såg att folk blev helbredade och att detta faktiskt virka? Jo, det var väldigt stort. Jag var överraskad och jag skönte också att det här var äkta. Att jag skönte att dessa folken inte var skådespelare då för att säga det sånt då. Ja. Och så var det väninnan min tur och han höll på ögonen så bara en enkel bön till Jesus och hon märkte ingenting. Hon blev ganska skuffad. Och så säger hon i sin skuffelse, kan du be för något annat då? Ja. Och han sa, ja, vad ska jag be för? Och väninnan min förklarade att hon hade haft bäckenlösning. Det hade hon gått med i 5 år. Hon fick den när hon gick gravid med äldste dottern sedan. Mm. Och han bad. Och väninnan min kände att det drog. Det var nästan något, hon förklarade att det var nästan något tråd som drog på plats. Ja. Där hon hade haft problem. Då. Ja. Och hon var helt momentant helbredad. Ja. Härligt. Det var väldigt starkt att uppleva. Och vad skedde med synen hennes då? För det var inte helt över med detta möte. Nej, vi kom lite sånt förtumla ut av mötet och vi hade leid rum på ett hotell då. Och när vi kom ner på hotellet och hon började gå upp trappetrenna, då märkte hon att synen var begynt att bli bättre. Så då var dybde synen, det var kom tillbaka så hon kunde se trappetrenna. Ja, fantastiskt. Så det och så nästa morgon när hon vaknade, då var synen helt perfekt. Då kunde hon så helt fint. Ja. Hur reagerade du då? Vi var lite chockade bägge två. Ja. Det men alltså tänk hur reste upp där. Hon var 70% blind på ögat. Mm. Och morgonen att hon har fått förbön så ser hon perfekt. Ja. Då fick du ett helt nytt syn på vem Gud är idag. Jag gjorde. Då var det inte längre bara dessa äventyrfortellingarna som du hade läst. Nämligen, jag skönte att Gud var verklig. Och jag skönte att det som står i Bibeln, det stämmer faktiskt. Mm. Så det gjorde ett kämpeintryck. Ja. Men du var inte frälst helt med en gång? Nej, det tog några dagar. Jag reste hem igen. Väninnan min, hon reste till ögonspecialisten sin och fick checka sina. Och fick konstaterat att det var helt perfekt. Hur reagerte ögonspecialisten då? Jag tänker mig att han blev överraskad. Ja. Patienten kom tillbaka med synen helt halvbredd. Alltså hon har perfekt syn idag och tränger inte brilla, ingenting. Mm. Det är helt fantastiskt. Så han var fått något att tänka på. Ja. Det, och jag hade fått en bibel då, så stod i bokhyllan och jag började läsa.
Og jeg leste om Jesus som gikk omkring og forkynte evangeliet, og han helbredet syke. Og jeg leste at blinde fikk syn igjen, og døve fikk hørsel igjen, lamme gikk. Og så tenkte jeg, oi, det så jeg forrige helg på det møtet. Ja. Og da hadde du sett den Jesus som Bibelen forteller om i levende livet også i dag. Ja. Og det skjedde med meg, så det står i Bibelen, at det var mange som kom til tro på Jesus på grunn av de tegn og under som han gjorde. Jeg tror det er viktig at det skjer tegn og under. Altså, noen sier, ja, men bare vi blir frelst, så er det da som er viktig, og at det er liksom sekundært om vi blir helbredet. Men hva tenker du om viktigheten av å se tegn og under? Jeg tror det er viktig. Altså, det, på den ene siden så står det jo i Bibelen at salig er de som tror uten å få se noe. Så det er fantastisk hvis en bare tar et valg og bestemmer seg, ok, jeg vil følge Jesus. Men det er også nødvendig. Altså, Jesus har ikke bare betalt for at vi skal bli frelst og komme til himmelen. Men han har også, når Jesus hang på korset, så betalte han for at en veldig dyr pris for at vi skal kunne ta imot helbredelse. Og jeg har et veldig ønske i hjertet mitt å se at oss som er kristne, at vi kan få lov å oppleve dette her i mye større grad, for at det er noe som er ferdig, det er gjort. Men ja. Men hvordan var det du ble frelst da? Hvordan tok du imot endelig? Jo, det gikk noen dager da at jeg hadde vært på møte, og jeg ringte inn til en andagstelefon som den tjenesten til Svein Magne Pedersen har da. Og det var det en primært egentlig en bønn for syke. Men helt på slutten så var det en liten sånn, da siterte han et bibelvers, så står Johannes oppenbaring. Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham. Og det følte du var til deg? Og det traff meg. Ja. Og så sier han, hvis det er noen her som trenger tilgivelse og evig liv, så gå nå inn til min venn. Da ba han egentlig en bønn til Jesus da. Og jeg tenkte, ja, det vil jeg ha. Så nå på en måte åpnet hjertet mitt og rett og slett tok imot Jesus da. Og da ble nok venninna di glad når du hadde bare tatt imot sånn på egen hånd. Hun ble kjempeglad, rett og slett. Og det som jeg fant ut etterpå, at hun hadde drevet faktisk i 10 år, hadde hun helt siden jeg kjente hun fra gymnasiet og til jeg fylte 30, det er ganske mange år, så hadde hun drevet og bedt om at jeg skulle komme til tro på Jesus. Hva sier det om bønnens kraft i utholdenhet? Det sier at det virker. Og det lærer oss også nok at vi må ikke gi opp om en ikke får bønnesvar med en gang. Men vi må fortsette å be til vi får svaret, rett og slett. Du fikk se et mirakel til. Ja, det gikk et par uker. Og så ringer venninne meg igjen. Så hadde hun var plattfot. Hun var født med begge beina, flat under begge beina. Og hun hadde lest en historie der det var noen som var blitt helbredet for plattfothet. Og hun tenkte det, at hvis Gud kan helbrede meg, så kan han helbrede, eller hvis Gud kan helbrede noen andre, så kan han helbrede meg. Ja. Og ringte og spurte, vil du være med på tur igjen? Og jeg sa ja. Det hadde jeg jo lyst til. Da hadde du mer forventninger, tenker jeg. Ja. Og vi reiste der igjen. Vi reiste til Vennesla der, så han, Svein Magne, har kontoret sitt. Ja. Venninnen min gikk inn, og han holdt ute på beina hennes, og ute på joggeskoene og ba en enkel bønn. Og venninnen min, hun forklarte at det begynte å krible under beina. Ja. Og da sier han, ja, ta av deg skoene, da, sier han. Og hun tok av seg skoene, og da var det kommet bue, flott bue under begge beina. Fantastisk! Ja. Og da var det veldig sånn lett å se sånn fysisk forandringen. Ja, helt klart. Du hadde sett før at foten var flat, og nå var det en bue. Stemmer. Jeg visste at de beina hennes var flate. Ja. Og hun hadde også, fra hun var liten, hadde hun fått sånne såler som hun måtte ha inni skoene sine, sånn plastiksåler, så måtte gå med for å støtte opp under beina. Så alle så i familien hennes visste at hun var plattfot. Fantastisk. Så dette her var på en måte din introduksjon til Jesus. Ja, ja. Du fikk på en måte se den mirakel, gjør han en Gud som lever. Men hvordan har vandringen din vært da, siden den gangen? Ja, det har vært utrolig spennende. Det, jeg må bare si sånn som han Remi som satt her, som var gjest her før meg, det er et utrolig spennende liv, og samtidig er det oppleves veldig trygt. Jeg har fått lov å oppleve mye bønnesvar. Jeg har fått oppleve at ifra
da jeg var liten, og jeg gikk og kjente på en sånn tomhet i hjertet. Av og til så tenkte jeg, det ikke noe mer her i livet enn bare å liksom, ja, bli voksen og bli gammel og dø? Sånt. Det ikke noe mer, tenkte jeg av og til. Jeg hadde en sånn tomhet i hjertet, og den tomheten forsvant når Jesus kom inn i bildet. Og jeg må si, jeg har aldri kjedet meg siden jeg tok imot Jesus. Og samtidig så det er veldig spennende og veldig rikt å få lov å gå med Gud, så er det en enorm trygghet. Jeg hadde egentlig en ganske tøff periode der jeg opplevde jeg hadde mange store personlige tap, og samtidig så kjente jeg at Gud var der. Om en kan miste hva som helst der i livet, men har en Jesus, så kjenner en at den står på fast grunn, rett og slett. Og så har du nød for at andre som går uten Gud og uten noe lys, at de skal få møte den Jesus som du har møtt. Stemmer det. Altså, det er derfor vi er her, vi som er kristne. Da. Det er mitt aller største ønske, det er at folk skal komme til tro. Ja. Fantastisk. Hva planer tror du Gud har for deg videre? Ja, det vet jeg ikke. Det blir litt så spennende å se, men det jeg har lært da, det at når en er kristen, så kommer ikke nødvendigvis ting automatisk. En må gjerne søke Gud. En må ha et ønske selv om at Gud skal bruke en. Da. Så jeg har lært at hvis en stiller seg disponibel for Gud, og er villig til å følge han, så kan Gud egentlig bruke en helt vanlig person til nesten hva som helst. Ja, fantastisk. Og du har også opplevd å lede folk til frelse. Ja. Flere ganger. Ja. Så det... Ute på... butikken og forskjellig. Ja, det er veldig kjekt. Det kjennes veldig meningsfylt og veldig godt ut å få oppleve det. Og det var også en sånn ting som det kom ikke helt av seg selv. Jeg måtte be litt til Gud. Jeg måtte spørre Gud, kan du åpne noen dører? Kan du lage noen muligheter til at jeg kan få nå noen mennesker så de kan få bli kristne? Og da gikk det ikke lang tid altså, før jeg fikk oppleve flere ganger og forlede folk til Jesus. Så fantastisk. Hva tenker du, Alisa? Det er jo sikkert mange som sitter og ser på som ikke er kristne. Hva har det hatt å si for deg å gå sånn fra mørke til lys? Hva betydning har dette hatt for deg? Det er helt klart det største jeg har opplevd noen gang i livet mitt. Så det er et kjempeviktig valg, rett og slett. Vil du anbefale andre å ta imot Jesus? Ja, selvfølgelig. Altså det uten tvil, altså det er det beste valget en kan gjøre. Det er ingen annen vei rett og slett å komme til himmelen enn gjennom Jesus. Da. Men hva tenker du, det sitter sikkert mange som har forskjellige hindringer. Kanskje de ikke føler seg gode nok. Kanskje de føler at det ikke er for deg. Og at det ikke passer helt inn. Hva vil du si til deg? Det forstår jeg veldig godt, fordi at jeg tenkte kanskje litt sånn selv. Altså jeg opplevde at det var liksom kristne, det var kanskje litt som en sånn hobby eller noe, så noen hadde syklubb og noen var kristne, men det er ikke sånn. Og jeg håper å si, det er et så rikt liv, og det er under alle å få oppleve det. Ja. Hvis det sitter noen nå som kunne tenke seg å ta imot Jesus, kunne du tenke deg å lede dem i en frelsesbønn? Ja, det har jeg kjempelyst til. Det vil jeg gjerne gjøre. Da skal vi gjøre det. Ja, hvis du sitter en eller annen plass og du kjenner i ditt hjerte at du kunne tenke deg å ta imot Jesus, så vil vi be sammen med deg nå. Amen. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Takk for at du døde for meg. Takk for at du døde for meg. Jeg tror at du sto opp fra de døde, og at du lever i dag. Jeg tror at du sto opp fra de døde, og at du lever i dag. Kom inn i mitt hjerte. Kom inn i mitt hjerte. Tilgi alle mine synder. Tilgi alle mine synder. Fyll meg med den hellige ånd. Fyll meg med den hellige ånd. Takk for at du har frelst meg i dag. Takk for at du har frelst meg i dag. Amen. Amen. Og nå, hvis de har bedt den bønnen og tatt imot Jesus, da begynner det et nytt liv. Da begynner det et helt nytt liv. Da skal du vite det at syndene dine er tilgitt. Du har startet med blanke ark. Du har et fantastisk fremtid foran deg. Det betyr at den dagen du dør, så kommer du til himmelen.
Det betyr at du har fått en fantastisk venn, som heter Jesus, og han kommer aldri til å svikte deg, han kommer aldri til å forlate deg. Har du noen tips, hvis det noen som nyfrelst, eller noen som var med og ba den bønnen nå, har du noen gode råd å gi dem? Ja, jeg vil anbefale å begynne med å lese i Bibelen. Les gjerne bare et kapittel eller et par kapitler per dag, og det kan være lurt å begynne i Nye Testamentet. Og bli kjent med Jesus først, før en begynner på Gamle Testamentet. Men hele boken er Guds ord. Og en vil merke at en vil vokse i tro, og en vil få mer innsikt og forståelse, og det vil styrke livet ditt veldig. En annen ting som jeg vil anbefale, det er å rett og slett bruke tid sammen med Gud. Tilbe Gud, prise Gud, sette og finne noen fin kristen musikk, og bruke tid og tilbe han. For det er en enorm kraft i tilbedelse. Og så har vi jo bønn. Det er jo en grunn. Jesus sier, be så skal du få, leit så skal du finne, bank på så skal det bli åpnet opp for deg. Og Gud har gitt deg muligheten til å be. Sånn som han sa til kong Salomo, spør meg om hva du vil ha, så skal det bli gitt deg. Og det står også i Bibelen, alt dere ber om i bønnen deres, tro bare at dere har fått det, og det skal bli gitt dere. Så be, og så forvent at når du ber om ting, at du skal få det. Og så kan det være veldig lurt å se om det er en kristen menighet i nærheten av der du bor, da. Der en kan, som en kan oppsøke og være sammen med troende mennesker. For det er en veldig styrke, rett og slett. En vil merke en vokse som kristen, da. Mm. For vi klarer ikke alt selv. Og så er menigheten, folkene i menigheten er satt der for at vi skal hjelpe hverandre. Så det kan være at du kommer på et møte, og så er det noen som, kanskje det er noen som får et ord til deg ifra Gud, eller kanskje hvis han er i dårlig form, da kanskje det er noen som vil be for deg, sant? Så det er en fantastisk styrke med menigheten. Amen. Så oppsøk en menighet, finn noen andre kristne som du kan snakke med, som kan litt mer om deg. Søk Gud i bønn. Vi tror at den hellige ånd, han er like virkelig for deg som for meg og for alle andre. Vi trenger ikke gå via noen andre for å få kontakt med Gud. Og ikke minst lese i Bibelen. Det var veldig gode råd, Alisa. Og tusen hjertelig takk for at du hadde mulighet til å komme her og dele vitnesbyrdet sitt. Ditt. Så må Gud besigne deg rikelig videre. Og det blir spennende å se hvordan han skal bruke deg fremover. Tusen takk. Da skal vi ha litt mer lovsang her. Og etterpå så skal vi ha et temaskifte. Og vi skal gå over og snakke om endetid. Veldig aktuelt. Det er veldig mange nå som tenker at vi lever i endetiden. Egentlig så kan vi vite da, for at vi har levd i de siste dager helt siden Jesus var på jorda. Men jeg tror kanskje vi lever i de siste av de siste dagene. Så da kan det være lurt å bruke litt tid på å sette seg inn i hva Bibelen sier om den tiden. Vi vet at vi skal ikke frykte uansett, for Gud er med oss gjennom alle ting. Men hvis vi kan granske ordet og bli litt visere, være åpne for andre sine synspunkt, så tror jeg vi skal, at det kan være veldig spennende også. Da har vi fått besøk av Robert Adams og Rolf Hatletvedt her, og vi skal snakke litt om endetid. Nå er det masse uroligheter, og vi hører om rykter om kriger og mange ting som er forutsagt i Bibelen. Og vi ser at jødene vender tilbake til Israel, og det er mange ting som skjer. Så vi kan si at vi ser profetiene oppfylles i media, egentlig, nyhetene, dag for dag. Og derfor så er det veldig kjekt å ha besøk av to som jeg vil kalle eksperter på endetid. Hjertelig velkommen til dere. Takk skal du ha. Det var så kjekt at dere kunne komme. Og Robert, du er aktuell med denne boken her. Den kommende apokalypse. Vanskelig ord å si. Ja. Og du har altså skiftet litt syn, for du var først, så tenkte du at bortrykkelsen, så det står om i Johannes oppenbaring og andre plasser, så vi kan se, så tenkte du at den kunne skje når som helst, og før den store trengsel. Men så har du skiftet syn. Kan du fortelle litt om den reisen? Ja, jeg vokste opp med det tradisjonelle synet om at Jesus kan komme når som helst, at han kommer før den store trengsel.
Og, men Gud førte meg gjennom en reise, kan du si. Han viste meg visse ting i forkant av min såkalt omvendelse når det gjelder dette her. Jeg kom til et punkt da jeg var 27 år gammel, at jeg skiftet mening ut fra det som jeg ser i Bibelen. Og jeg lyste bare å fortelle litt om hvordan jeg ser på saken. Når vi skal se på og tenke på hva, altså, endetiden og Jesu gjenkomst, så må vi være veldig nøye med hvordan vi nærmer oss disse tekstene i Bibelen. Fordi Jesu gjenkomst er noe som skjer i framtiden, og vi har ikke, det kan ikke verifiseres, det vi kommer fram til, det kan ikke verifiseres med historien. Så det er ukjente ting egentlig. Det hører framtiden til. Og derfor skal vi være veldig nøye med å finne fram til det som står i Bibelen. Og da må vi gå ut fra veldig klare og utvetydige skriftsteder. Og jeg har lyst til å bare fortelle litt, eller gjengi noe Jesus selv sier om dette her. I Matteus 24, som er et hovedkapittel i Jesu undervisning, så forteller han i vers 21 om en tid av stor trengsel. Og i det neste verset forteller han oss at det vil være en kort tid. Og så noen vers senere så sier han straks etter de dagens trengsel skal solen ikke skinne, miste sitt skinn, skal formørkes, og månen skal ikke skinne, og stjerner skal falle ned fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Og så skal menneskesønns tegn vise seg på himmelen, og alle folkeslag skal bryte ut i klagerop når de ser Jesus komme på himmelens skyer. Og så sier Jesus, da skal han sende ut sine engler med veldig basunklang, og de skal samle hans utvalgte fra de fire vindretninger, fra himmelens ene ende til den annen. Så vi ser her en rekkefølge. Først forteller Jesus om en tid av stor trengsel, som var en kort tid. Så åpenbarer han seg fra himmelen med sine engler, og så skal alle de som tilhører Jesus samles hos ham. Det er i korthet det som Jesus forteller. Og så har vi Paulus. Når vi leser det Paulus skriver, så ser vi at det samstemmer med det Jesus legger fram. Paulus skriver i 2. Thessalonike brev, kapittel 2, vers, kapittel 1, vers 7, at han sier, dere som lider trengsel, skal han, altså Gud, gi ro. Og han sier, neste setning sier, dette skal skje når Herren Jesus åpenbarer seg fra himmelen med sin makts engler. Så Paulus sier at like før Jesus kommer tilbake og åpenbarer seg, så skal dere, altså de som tilhører menigheten, oppleve trengsel. Og noen få vers senere, i det første verset i kapittel 2, så sier Paulus at når Jesus kommer, så skal vi samles hos ham. Han sier vår Herre Jesus Kristus kommer, og vår samling hos ham. Nøyaktig det samme som Jesus sier. Og noen få vers senere, så sier han, når Jesus åpenbarer seg, så skal den lovløse, som er et annet ord for antikrist, han skal tilintetgjøres når Jesus kommer. Så vi ser at det Paulus sier er veldig likt det som Jesus legger fram. Og vi ser også i det kapitlet i 2. Tess 2 at Paulus sier at før han forteller, når han forteller om vår Herre Jesus Kristus kommer og samling hos ham, så det er et annet ord for bortrykkelsen. Vi skal samles hos ham. Han beskriver denne hendelsen i detalj i sitt første brev til Thessalonikerne, i det fjerde kapitlet, når han sier at de døde i Kristus skulle oppstå. Når Jesus kommer,
så skal de døde opprykkes, eller stå opp, og så skal de sammen med oss rykkes opp i skyer, opp i luften for å møte Herren. Og så skal vi alltid være sammen med Herren. Så denne samlingen, det er det samme som bortrykkelsen, når vi samles hos ham i skyene. Og det interessante er at når Paulus sier at dette skjer når Jesus åpenbarer seg fra himmelen i skyene, og det samme sa Jesus. I det han kommer og åpenbarer seg på skyen, så skal han sende englene ut og samle sine utvalgte. Og vi ser ut fra det som Jesus sier, som sagt, at dette skjer straks etter en tid av stor trengsel. Men hva tenker du om det da, at menigheten skal være her når det skjer så mye fælt? Ja, det kommer til å være en vanskelig tid, og derfor forbereder Jesus sine gjennom å fortelle dette her. Han forteller hva som skal skje på forhånd, hvordan man skal forholde seg til disse tingene. Og derfor har vi fått åpenbaringsboken, ikke bare som en intellektuell sak som vi skal tenke at dette her gjelder ikke oss, men det er gitt for at vi skal kunne vite hva som skjer underveis frem til Jesus kommer tilbake. Men er det grunn til å frykte? Nei, vi har ingen grunn til å frykte. Gud er med sine. Gud er i stand til å ta vare på sine gjennom vanskelige tider. Det har han bevist gang på gang. Og selv om man må gi sitt liv, så er man trygg hos Herren, for han tar oss hjem uansett. Amen. Og vi ser jo at mange gir sitt liv i dag for Jesus. Ja, det er sant. I Syria, for eksempel. Ja, dette har skjedd opp gjennom historien hele tiden. Mennesker har måttet gi sitt liv for troen på Jesus. Og Jesus sa, i verden har dere trengsel, men vær frimodig, jeg har overvunnet verden, sa han. Amen. Og så har vi Rolf Hasletvedt her, og du står jo for det som vi kanskje kaller mer det klassiske synet, i hvert fall innen pinsebevegelsen verden over. Du tenker at bortrykkelsen skal skje før den store trengsel, og at egentlig kan Jesus komme når som helst. Stemmer ikke det? Fortell, for det er jo litt fascinerende, for dere har jo veldig god bibelkunnskap begge to, men dere har kommet til ulike konklusjoner. Fortell hvordan du har kommet frem til ditt syn, eller hvordan du står på det teologiske standpunktet. Nei, altså gjennom hele mitt kristenliv, så har jeg hørt forkynnelse om at Jesus skal komme igjen. Og så har jeg begynt å studere det. Og den hellige ånd har åpenbart meg gradvis om det som kommer til å skje frem til Jesus kommer for å hente oss. Og videre det som skjer etter at han har hentet oss. Og nå står jo som jeg som sagt for det synet at Jesus kommer før trengselen. Og det har jeg et veldig klart syn på. Og jeg kan jo bare starte med det løftet som Jesus ga til sine disipler. At de skulle ikke være forferdes, men de skulle tro på Gud og tro på han. Og han skulle gå, og han sa det at det er mange rom i min fars hus. Jeg går bort for å berede dere sted. Og når jeg har gått bort og har beredt dere sted, så kommer jeg igjen for å ta dere til meg. Og dere vet veien, sa han. Thomas sa at, ja, men vi vet jo hvor det går hen. Og hvordan skal vi da vite veien? Og så sier Jesus, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen utenfor meg. Så Jesus forteller at han skulle gå til et sted. Og så, hvor gikk Jesus hen? Når vi leser om Jesus når han for på Oljeberget, når han for ifra sine disipler, så for han opp til himmelen. Satte seg ved Faderens høyre hånd i himmelen, og der er Jesus nå. Og han skal komme igjen og hente apostlene, disiplene og oss alle sammen som er frelst i dag, født på ny,
så skal han hente oss alle sammen til himmelen. For Jesus kommer ikke til å forlate himmelen før han skal komme for å hente sin menighet, bruden. Og han, det står jo det i at Paulus han sier det i 1. Korinterbrev 15, at jeg sier dere en hemmelighet. I Gamle Testamentet finner ikke du noen ting om bortrykkelsen. Jesus nevnte ikke noe spesielt om bortrykkelsen da han var på jorden. For dette var en hemmelighet. Gud, eller det finnes tre hemmeligheter i Bibelen. Det ene, det er Kristi hemmelighet. Og det er Guds hemmelighet. Og Kristi hemmelighet, det er menigheten. Og jeg vet ikke om jeg skal si at det er Kristi hemmelighet, det er også, eller menighetens hemmelighet, bortrykkelse. Så det har vært en hemmelighet gjennom hele tiden, inntil Paulus fikk det åpenbart at Jesus kommer for å hente sin menighet. Og i 1. Tessalonikerbrev, brev, det 4. kapittel, så leser vi om at når Jesus kommer, så kommer han ned i luften. Det skal blåses i Guds basun, og overengelens røst skal høre, og de døde Kristus skal først oppstå, deretter skal vi som lever, som er blitt tilbake, rykke sammen med dem, rykke seg skyer opp i luften for å møte Herren. Og vi blir ikke i luften, og vi skal heller ikke ned på jorden igjen, men vi skal hjem til himmelen, i sammen med Jesus, for det er der Jesus er. Og når vi leser i Åpenbaringsboken, fjerde kapittel om forlatelse, la oss først snakke om det første, det andre og det tredje kapittel, der omtales menigheten på jorden. Vi ser Jesus, han vandrer igjennom lysestakene, som er bildet på menighetene. Det er syv lysestaker, og i disse kapitlene så snakkes det om syv menigheter. Men fra det fjerde kapittel så hører du ingenting om menigheten lenger. Da er det bare Israel det er snakk om. Fordi at da er menighetens tid slutt på jorden, og Israel har da gått inn i sin 70-årige uke. De har hatt 69 inntil menighetens tid tok over, og så startet da den 70-årige uke for Israel, som kommer til å avslutte med at Jesus kommer tilbake til jorden. Så Jesus kommer da tilbake til jorden til frelse for Israel, mens han, når han kommer i luften, så kommer han til frelse for Guds menighet. Men hva tenker du da, Rolf? Hvorfor har vi fått Johannes' åpenbaring? Er den egentlig skrevet for jødene da? Eller hva tenker du? Du kan vel si det sånn at det er jo jødenes tid det handler om der. Ja, for du tenker at når handlingene i Johannes' åpenbaring, når seilene blir brutt og englene blåser i basunene, så er ikke menigheten her? Nei, det er ikke menigheten her. Så da er dette en skrift du tenker egentlig er ment for jødene? Det kan vi nærmest si det sånn da, også, at det handler, Gud handler med jødene der. Samtidig som han lar, jeg vil ikke si at det er Guds vrede som rammer dem, men Gud lar menneskene få det de egentlig har bedt om. Det er at Satan får begynne å styre gjennom Antikrist, og vi leser jo også dette her, at Gud, han kaster Satan ned på jorden,
Og da begynner han å forfølge jødene. Og vi leser også om at han åpner avgrunnen, så det er massevis av demoner som kommer ut. Folket hadde valgt Satan. Folket hadde valgt Antikrist. Og dermed så får de det de har bedt om. Men det høres veldig brutalt ut. Da tenker du at menigheten er vekke, og så de som er igjen, de er jo egentlig ikke kristne da. Nei. Men kan folk bli frelst i den tiden da? Ja. Altså det første delen av trengselstiden, så kommer det til å bli en enorm vekkelse. Fordi at det er to vitner som skal være der. Det er Moses og Elias som skal forkynne evangeliet om riket. Vi har de 144.000 av Israels 12 stammer som Gud har satt seg seil på. De også kommer til å være med og forkynne evangeliet om riket. Og det er mennesker fra alle stammer, alle raser, alle folkeslag som kommer til å bli frelst i den tiden. Men hvordan blir de frelst? Gjennom de vittne. Gjennom forkynnelse. Ja, men da var de kristne vekke, så da må det være de vittne ja, du tenker på. Ja, det er vittnene som forkynner, mm-hmm. også de 144.000. Mm-hmm. Men dette synet har jo du hatt før, og, Robert. Hva tenker du om det som Rolf sier her? Ja, jeg vil gjerne bare kommentere litt grann. Ja. For eksempel dette med at menigheten ikke er til stede fra kapittel 5 og utover, eller kapittel 4 utover oppmaringsboken. Det er nemlig sånn at når ordet menighet brukes i oppmaringsboken, så det er kun snakk om lokale menigheter. Vi leser om 7 lokale menigheter som Jesus henvendte seg til gjennom Johannes, da han skrev disse små budskapene i begynnelsen av boken. Vi leser om menigheten i Efesus og menighetene, men ikke menigheten som en total, altså kristig kropp på jorden. Det er ikke slik ordet menighet brukes i oppmaringsboken. Og helt på slutten av oppmaringsboken i kapittel 22, så står det at Jesus vittnet, sier, dette har jeg vittnet for dere i menighetene. Altså med henvisning til hele oppmaringsboken. Og hvem består egentlig menigheten av? Består av det som Bibelen kaller for de hellige. Det går igjen i nesten alle kapitlene i oppmaringsboken om når det gjelder trengselskapitlene. Det uttrykket de hellige brukes av Paulus mange ganger i nesten alle brevene sine om de kristne. Ordet brødre brukes også i trengselskapitlene i oppmaringsboken, og forfatteren selv, Johannes, han bruker ordet brødre om menigheten, brødre i menigheten i brevene, i sitt første brev utenom oppmaringsboken. Så jeg kan ikke se at menigheten er borte fra trengselskapitlene i Johannes' oppenbaring. Boken er gitt for at menigheten, Kristi kropp, skal være forberedt på det som kommer. Og vi ser også i budskapene som Jesus gir i begynnelsen av brevet, av Johannes' oppenbaring, de sju små budskapene. Disse ordene inneholder advarsler om at, og løfter, og er en slags forberedelse på det som kommer. Disse ordene kan vi ta til oss. Og Jesus sier at han kommer. Han fortalte at han kommer i kapittel 1. Han fortalte at han kommer i kapittel 2 og kapittel 3. Han fortalte at han kommer i kapittel 22. Men han forteller også at han kommer i kapittel 16. Der, midt i dette med de vredeskålene. Han sier, se, jeg kommer snart. Akkurat det samme som han sier i kapittel 2 og 3 og i kapittel 22. Så det er en sammenheng. Jesus taler om at han kommer igjen, og kun etter den store trengsel, slik han fortalte i Matteus 24, og som Paulus gjengir i sine brev. Så spennende. Dere er jammen kunnskapsrike, og det er veldig bra at noen har tatt seg tid til å sette seg så godt inn i det. Jeg vet for min egen del, jeg har lest Johannes' åpenbaring
mange ganger. Og så hver gang det sånn, hva var det som var først? Var det seilene? Var det englene? Hvordan var dette her? Så dette tror vi trenger å ta dette her opp og undervise om det. Det noe som menigheten og Guds folk trenger å vite litt om, for ja, særlig kanskje på grunn av tiden vi lever i. Så vi skal snakke litt mer med dere. Vi må få vite litt mer her i kveld. Vi har fortsatt med oss Rolf Hatletvedt og Robert Adam, som er aktuell med den kommende apokalypse. Og her står det, hva du bør vite om endens tid og Jesu gjenkomst. Og det vil vi gjerne vite mer om. Det står jo også i Bibelen om de som gikk hjem og så sjekket de skriftene om det stemte det de hadde hørt. Og det tenker jeg kan være en god leveregel. For jeg tenker at nå er det kanskje noen er hjemme som er litt, noen er irritert på Rolf, og noen er irritert på Robert, og noen er takknemlige for at Rolf sier det som er riktig, og noen er takknemlige for at Robert sier det som er riktig. For det er voldsomt engasjement i dette her, og det merker vi også i Norge i dag når disse temaene er oppe. Men det som jeg tenker er et godt utgangspunkt, er at vi lytter til argumentene, og så kan vi sjekke hva står det i Guds ord. For Guds ord, det har alle fått fri tilgang på. Det er det som er fantastisk. Siden reformasjonstid, så trenger ikke vi gå via noen for å se hva som står i Bibelen. Vi kan gå inn og lese selv. Og så tenker jeg at vi skal ta imot råd fra mange, og ha litt åpne hjerter og ører når vi forholder oss til disse tingene her. Vi har ikke vondt av å lære mer. Ja, spennende tema vi er inne i. Nå er vi midt i Johannes oppenbaring, og vi ser dette her nå med med ulike briller. Men dere er jo høflige og greie folk, da, så det er jo bra, selv om dere er veldig uenige. Hva tenker du så langt, Robert, om det som er blitt sagt her? Ja, jeg kjenner meg igjen i alt det som min bror sier. Jeg er, som sagt, jeg har sett vokst opp med dette synet, og jeg satt meg veldig inn i dette her. Jeg var en veldig overbevist person, preacher, som det heter, som i fagspråket. Preacher, da sier du som engelskmann. Du er egentlig engelsk, det har ikke vi sagt egentlig her. Egentlig engelsk, ja. Ja, du kommer fra... Jeg kommer opprinnelig fra England, men jeg er norsk statsborger. Du snakker jo veldig godt norsk, så det hører vi. Men jeg veldig innforstått med hva min bror sier. Jeg forstår veldig godt hvor tankegangen, for jeg har vært der selv. Jeg har vært veldig overbevist i det synet som han har. Men jeg føler det at Gud viste meg noe mer ut fra sitt ord. At Jesus kommer kun etter den store trengselen. Og det vi kaller for bortrykkelsen, det er ikke en separat hendelse utenom Jesu gjenkomst. Bortrykkelsen er det Paulus kaller for samlingen, som skjer i det Jesus kommer tilbake. Og vi har jo bevis ut fra det Paulus skriver, at det er tilfelle. Som jeg sa innledningsvis, vi må gå ut for klare, utvetydige skriftord, og ikke nærme oss Bibelen med en tanke, en forutsetning, et scenario av hvordan tingene skal skje, og så prøve å knytte skriftstedet til den tanken. Men vi skal la Bibelen selv danne det bildet som den presenterer. Hva tenker du om det, Rolf? Du tenker vel at skriften er veldig klar på det som du tenker om, at bortrykkelsen skjer før den store trengsel. Ja. Den kommer til å skje før den store trengsel. Jeg vet ikke om du nevnte noe om Jesus skulle sende ut engler for å samle de utvalgte. Ja, det sier Jesus også. Ja. Ja. Du nevnte vel noe på det der. Mm. Men de utvalgte som engler kommer til å bli sendt ut for å samle sammen, det er de av jøder og eventuelt også av andre av Israels 12 stammer som er spredd rundt i nasjonene, som engler skal samle tilbake igjen til Israel. For de er utvalgt av Gud som det jordiske folk. Ikke som et himmelsk folk, men som et jordisk folk. Derfor samler han de når han kommer ned på jorden igjen, på Oljeberget. Kan jeg få kommentere dette med de utvalgte? Ja, det vær så god.
Jesus bruker dette uttrykket «de utvalgte», og vi tenker også på at Jesus sa til disiplene sine i kapittel 15 i Johannes evangeliet, «Jeg har utvalgt dere av verden». Så Jesus sier selv at de som er de utvalgte, det er de som han har utvalgt ut fra verden. Jesus sier i Matteus 24 at han skal sende ut sine engler, og menneskesønnen skal sende ut sine engler og samle, for å samle hans utvalgte. Det vil si, disse utvalgte er ikke en virksomhetsgruppe, det er menneskesønnens utvalgte, altså Jesu utvalgte, de som han har utvalgt. Og vi legger merke til Paulus, han skriver i Rombrevet 11, at det som Israel søker etter, har de ikke nådd, men de utvalgte har nådd det. Så han skiller Israel og de utvalgte. Så jeg synes at når det snakker om de utvalgte i nytestamentlig sammenheng, så er det Guds menighet. Paulus, han skriver i Kolossene kapittel 3, han skriver til de kristne og sier, dere er Guds utvalgte. Peter sier i sitt første brev i kapittel 1, vers 1, at han skriver til de utvalgte, til de kristne. Så jeg kan ikke se ut fra en nytestamentlig sammenheng at du uttrykker de utvalgte sikter til jødefolket, selv om de er Guds folk i den forstand. Men selve uttrykket de utvalgte i det nye testamentet, han dreier seg om de kristne, de troende, oss. Men jeg har lyst til å spørre deg, Robert, ble du litt skuffet når du tenkte at du måtte være her når det skulle skje disse her skumle tingene i Johannes åpenbaring? Hadde du egentlig håpet at Jesus skulle bare hente deg ut for noe? Selvfølgelig, jeg ville helst ikke at det skulle være sant, fordi det er jo mest betryggende å tenke at Jesus skal komme før, og han kan komme, altså vi skal liksom ikke oppleve vanskelige ting på jorden, men jeg søkte sannheten. Altså jeg ba til Gud lenge før jeg opplevde en forandring i min tankegang. Jeg ba og søkte, vis meg sannheten. Det var et rop i mitt hjerte, vis meg sannheten. Jeg trodde jeg hadde det rette synet. Jeg hadde ikke tenkt å forandre syn, men jeg ville vite mer om Jesu gjenkomst og endetiden og sannheten rundt dette temaet. Men hvorfor var du så veldig engasjert i akkurat dette temaet? Ja, jeg vokste opp i et kristent hjem, og jeg har alltid trodd på Jesus og hatt en veldig godt i menigheten og elsket Guds folk og Guds ord. Og jeg husker, det ble vist en film i min hjemmemenighet i England, en film som handler om Jesu gjenkomst, at han kunne komme når som helst midt på natten, og folk forsvant, og det var veldig spennende, og det grep tak i meg, og det har fulgt meg siden, dette emnet, så det har liksom ligget for meg å gå inn i dette temaet på dybden, og jeg har alltid elsket å søke inn i Guds ord og finne sannheten. Ikke bare om dette temaet, men også alle andre temaer som finnes. Og du, Rolf, du også har et veldig sånn brennende engasjement når det gjelder dette med endetid. Hva som gjør at du har jobbet så mye med dette? Det er fordi at Gud har lagt det på mitt hjerte. Og derfor har jeg også forkynt veldig mye at Jesus han kommer snart igjen. Og når du tenker på, eller leser i åpenbaringen 4, så får Johannes beskjed om å stige opp for at han skal få se det som er nå og det som kommer til å skje. Og når han kommer opp der, så får han se en åpnet dør. Og den døren, den er ikke åpen i dag, men den åpnes når Jesus kommer for å hente sin menighet, hente sin brud. Og når han kommer inn gjennom døren, så får han se Jesus sitte på tronen, han beskriver han,
med den herlighetsglans som Jesus utstråler. Og rundt tronen så får han se 24 eldste sitte der. Og jeg ser det klart at 12 av de eldste, de representerer de 12 stammene av Israel, og de 12 andre, det er apostlene som representerer den nytestamentlige menighet. Og det finner du igjen på den nye staden. Der finner du navnet på Israels 12 stammer på alle portene, og du finner navnet på apostlene på grunnsteinene. Så de er i himmelen, og apostlene, de representerer som sagt Guds menighet. Og Jesus sa jo til sine disipler at dere skal sitte med meg på 12 troner og dømme Israels 12 stammer. Og du kan si det at ok, det er apostlene som sitter der, ikke sant? Men hva med menigheten? Og da sier Jesus til Laodikea-menigheten, den som seirer skal sitte med meg på min trone, liksom jeg har seiret og satt meg med min far på hans trone. Så det betyr at apostlene, de representerer Guds menighet som er i himmelen. Og det står det at de eldste faller ned og tilber lammet, for han kjøpte de til Gud med sitt blod. Så der oppe sitter menigheten i himmelen, mens den store trengsel raser på jorden. Og vi leser også det om at hans brud har gjort seg rede der oppe. Vi leser om at Jesus har blitt kronet som konge der oppe, og han ble overgitt all makten. Og så leser vi til slutt da om Jesus som kommer tilbake. Og jeg merker tidligere at i Tessalonikerne, det fjerde kapittelet, så står det at de som rykkes opp, det står det at de rykkes opp i skyer, opp i luften. Altså, de rykkes ikke opp i skyer, opp i skyene, men de rykkes i skyer, opp i luften, for å møte Jesus. Og når Jesus kommer tilbake, så står det at han kommer med skyene. Altså, ergo så betyr det at det er menigheten som rykkes opp, og det er menigheten som kommer tilbake igjen som skyer til jorden. Ja, er ikke det da det står i Johannes' åpenbaring, Robert? Ja, det står i første brevet, første kapittel, vers 7, at Jesus kommer, alles øyne skal se ham, han kommer med skyene. Men det var mye som min bror kom med nå, som jeg hadde lyst til å komme til litt grann. Ja, det må du være så god gjøre. Dette med at Johannes skal være et bilde på menigheten når Johannes blir tatt opp til himmelen. Hvis vi vil være konsekvent der, så må vi si at menigheten kommer ned flere ganger i løpet av den store trengsel, fordi Johannes er på jorden igjen i flere av visjonene i åpenbaringsboken. Han ser, han står på ved havets bredde, og så ser et dyr stige opp fra havet. Han ser engler stige ned fra himmelen. Det er tydeligvis at han får beskjed om å måle Guds tempel i Jerusalem. Han er ned på jorden igjen. Så Johannes har nok ikke et bilde på menigheten som sådan. Det sa jeg ikke heller. Da må du få lov å akkurat kommentere det, Rolf. Ja, det da må jeg få lov å kommentere. Johannes, når han kommer opp der, så får han se menigheten sitter rundt tronen. Ja. Det kan jeg også fortelle litt om. Dette med de 24 eldste, vi vet veldig lite om de. Vi vet hvordan de er kledd og hva de gjør. De tilber Gud og kaster sine kroner ned for han. Men det står ingenting om hvordan de kom til himmelen og egentlig hvem de er. Men de har en prestlig funksjon. De bærer Guds folks bønner fram for Guds ansikt i gullskåler, står det. Det interessante er at en av dem,
samtale med Johannes i himlen. Så de fysiske skapninger og personer i himlen, og ikke bare noe som skal representere en stor gruppe i himlen. De 24 individer på 24 troner rundt Guds trone. Mm. Så som jeg sa innledningsvis, klare skriftsteder er det som må ligge til grunn for Jesu gjenkomst. Vi kan ikke ta utgangspunkt i visse bilder og prøve å trekke konklusjoner ut av bilder. Det må vi gjøre ut fra en forutfattet forståelse av hva teksten sier. Vi må møte teksten som den står. Men det står jo at Jesus skal komme for å hente bruden sin. Da. Tenker ikke du at det er, som Rolf sier, at han kommer og henter bruden sin? Ja. Dette med at Jesus skal hente sin brud, ordet hente brukes ikke i Bibelen om Jesu innkomst i det hele tatt. Dette er en idé, dette er en forestilling som vi har fått for oss, og det brukes veldig ofte, men du vil aldri finne at Bibelen snakker om vi skal hentes. Bibelen snakker om at vi skal samles. Jeg leste i begynnelsen om at Jesus sa hans utvalgte skal samles hos ham når han åpenbarer seg i skyen etter den store trengselen. Paulus snakker om vår Herre Jesus Kristus kommer og vår samling hos ham. Så opprykkelsen eller bortrykkelsen er en samling av alle de kristne, alle de troende, i det Jesus åpenbarer seg fra himmelen. Som jeg sa helt i begynnelsen, da Paulus legger ut dette her, så sier han, dere som lider trengsel, skal Gud gi ro, og dette skal skje når Herren Jesus åpenbarer seg fra himmelen med sin maks engler. Det er veldig klare skriftord. Og dette med at Jesus skal hente oss til himmelen, det er også noe som Bibelen egentlig ikke sier noe om. Fordi denne samlingen skal finne sted i luften, i skyene, når Jesus kommer igjen. Og det interessante er at når Paulus sier at vi skal rykkes opp for å møte Herren, dette ordet møter er veldig spesielt gresk ord som brukes ytterst få ganger i Det nye testamentet. Og jeg kan bare si at det brukes om da Jesus fortalte lignelsen om brudgommen og som blir møtt av brudepiker. Disse brudepikene gikk ut for å møte brudgommen. Der har vi det ene tilfellet av dette, hvordan dette ordet brukes. Brudgommen skulle ikke snu og så ta brudepikene med seg, men brudepikene skulle eskortere brudgommen på hans ferd til brudens barndomshjem. Han skulle ikke snu, men brudepikene skulle snu i det de møtte brudgommen. Og det samme ser vi også da Paulus kom til Roma som fange. Det står at brødrene fra Roma, de gikk ut for å møte Paulus. Det samme greske ordet. De skulle ikke bli hentet av Paulus et annet sted, men de skulle geleide Paulus inn til Rom, der hvor Paulus var på vei til. Så vi ser hvordan dette spesielle greske ordet brukes i en spesiell hensikt. Og vi ser også hvordan dette ordet brukes da Jesus red inn i Jerusalem på en eselfole. Det står at folket i Jerusalem, Johannes 12, det står at de gikk ut for å møte Jesus. Der har vi det eksakte greske ordet igjen. De gikk ut for å møte ham, ikke for at Jesus skulle ta dem med seg et annet sted, men at de skulle følge ham tilbake til Jerusalem og feire hans ankomst til byen. Og når Paulus bruker dette ordet, at vi skal møte Jesus i skyene, så forstår jeg slik at ut fra de andre tre gangene dette ordet brukes i Nye Testamentet, så skal vi følge Jesus i hans nedstigning. Vi skal eskortere ham hvis det blir en stor feiring i det Jesus kommer tilbake til jorden. Så jeg ser ut fra skriften at dette med oppbrukelsen er ikke en adskilt hendelse, men en integrert del av det som skal skje
I det Jesus kommer tilbake etter den store trengselen. Men Rolf, du tenker at det bryllupet skal holdes på forhånd I himmelen? Det blir holdt på I himmelen, ja. Ja? Ja. Hva tenker du om det som din bror sier her da? Nei, jeg jo helt uenig med han. Ja. Det han sier her. Men han har jo helt tydelig satt seg godt inn I hva Bibelen sier. Og... Ja, ja. Ja. Men tolkningen jo en annen sak. Tolkningen var annerledes enn din, ja. Ja. Så, Men det så viktig? Han, altså, Jesus, kom igjen, vi skal være klare. Det veldig viktig hva vi tenker om akkurat de spesifikke rekkefølgene og ting som skal skje? Det så viktig? Ja, det veldig viktig. For Jesus, eller Bibelen, sier det at vi ikke bestemt til vrede, men til å gjøre frelse ved Jesus Kristus. Og det står jo flere steder, skriftsteder som, som taler om det samme, at vi ikke bestemt til vrede. Og da ikke det snakk om fortapelse, men her det snakk om den vreden som kommer I trengselstiden. Hva sier du om det, Robert? Du enig I det, eller? Jeg vil si at det står jo det I Bibelen. Ja, det står I Bibelen at Gud ikke bestemt oss til vrede, men å vinne frelse ved vår Herre Jesus Kristus. Jeg ser at Paulus, han setter vrede opp mot frelse som motsatser, ikke sant? Motsetninger. Og når vi går til Paulus brev til romerne I kapittel 2, så legger han ut dette med dommens dag. Han kaller det for vredens dag, når Guds ferdige dom skal ramme de ugudelige, og de skal gå fortapt. Og mennesker som hoper opp vrede til vredens dag, skriver Paulus. Og når vi leser hva Paulus tenker om vrede, så tenker Paulus ikke på en veldig kort periode like før Jesus kommer. Han tenker på fortapelse. Det Paulus teologi når det gjelder vrede. Så når Paulus sier, vi ikke bestemt til vrede, men til å vinne frelse på vår Herre Jesus Kristus, så det snakk om frelse og fortapelse. Det det jeg, slik jeg ser på det. Men selvfølgelig, det kommer vrede I en dins tid. Vi vet om åpenbaringsbok som forteller om vredesskålene. Men vi ser også at disse skålene, for eksempel den første vredesskålen, skal ramme de som har dyrets merke og ingen andre. Så Gud I stand til å bevare sine. Han skiller ut de som tilhører han. De skal ikke rammes av vrede, men de som har dyrets merke skal rammes av Guds vrede. Og da må jeg spørre deg, Rolf, hva tenker du om den trengselen, som vi kan kanskje kalle det, som de opplever nå? Vi hører at det barn som blir korsfestet for sin tro, og det mange grusomme ting som skjer. Mm. Det det som Bibelen taler om, at det veer. Og veer, det går alltid foran en fødsel. Og den fødselen, den kommer til å skje i trengselstiden. Når vredens tid, dag, kommer. Så det vi opplever nå, det bare en liten forsmak av det som kommer. Avslutningsvis har jeg lyst til å spørre dere begge to. Tror dere at vi I sluttfasen av denne verdens historie? Tror dere at vi går inn mot disse tingene I Johannes åpenbaring ganske raskt? Ja, jeg mener at vi nærmer oss tiden. Vi ikke der riktig ennå. Men vi nærmer oss, og derfor det viktig at budskapet om at Jesus kommer tilbake lyder rent og klart. Jeg glad for at min bror veldig interessert I å forkynne Guds sannhet og Guds evangelium, at Jesus kommer snart. Og uansett om vi har litt forskjellige oppfatninger av hvordan Jesus kommer tilbake, så vi enige at Jesus kommer tilbake, og han skal frelse sine egne, og han skal opprette sitt rike på denne jorda. Og det det som det viktigste. Men vi skal være forberedt uansett hva som skjer. Så bra. Da får vi si det sånn at vi enige om de store linjene. De som tror på Jesus, de trygge for evigheten, uansett hvordan disse tingene vil forløpe seg. Og vi får jo vite det en dag, hvordan det egentlig var. Og vi ser stykkevis alle sammen. Så vi må bare ønske dere Guds rike velsignelse videre I den tjenesten som dere begge står I. Og boken din, Robert, hvor kan de få kjøpe den?
Ja, den kan bestilles på lulu.com og så vel som adribis.no. Og den kan også kjøpes på Vivo bokhandel i Oslo og på 316, en bokhandel på Åsene Storsenter i Åsene, ja. Bergen her. Ja, så bra. Og da kan vi bare anbefale folk å sette seg mer inn i disse tingene her. Det veldig spennende, og vi har ikke grunn til å frykte. Gud, han bevarer oss, og vi har bare det beste i vente. Tusen hjertelig takk for at dere hadde anledning til å komme her til studio direkte fra Bergen i Forum.